Og for ett år siden, da husker jeg veldig godt jeg kom hit, for da kom jeg rett ifra noen møter jeg hadde vært på i London og Paris. Jeg tror jeg kom hit og var litt oppglødd og engasjert etter å ha diskutert energi, klimaspørsmål, et par dager med energiministerer, med IEA, over det vil si, en optimistisk tone og med en ramme rundt som handla om trua på løsninger. Og så har vi hatt et år bak oss nå, hvor jeg føler at ting har snudd seg helt fundamentalt. Det skal være et toppmøte i Cancun om en tid. Der er det ingen som har forventninger. Den saken som jeg kom med optimisme og engasjement rundt i fjor, den føler jeg nesten er tatt av den internasjonale dagsorden. Og jeg tror faktisk at, uten at jeg skal gå i dybda på det i dag, det er ikke tema, så tror jeg nok tida er inne for å stille noen fundamentale spørsmål rundt hvordan vi organiserer det internasjonale arbeidet rundt vår tids største utfordring. Det å skulle få 200 land til å bli enige, altså en konsensusjobbing basert på at den som alltid er mest mot er den som bestemmer, har jo vist seg over noe tid å være krevende å få landa. Jeg har jo selv også jobbet i en del, nesten 10 år, med WTO-forhandlinger basert på det samme, og ser jo hva slags framdrift den også der har sett. Så jeg tror at det vi har sett det siste året gjør det nødvendig å stille noen fundamentale spørsmål. Energisektoren, som vi alle her er opptatt av, den står for en stor del av de globale klimautslippene. Vi vet hvordan utslippene kan og bør reduseres. Jobb nummer én er faktisk å gjøre det. Vi vet at vi kan bruke energien mer effektivt. Vi vet at vi kan få fram mer fornybar energi. Vi vet at fossil energi har mulighet til å definere sin plass i det her gjennom å få ned utslippene knyttet til bruken av den. Så er det også sånn at klimaproblemene ikke kan løses i isolasjon fra dagens realiteter. Realiteter knyttet til klodens økende etterspørsel etter energi, og realiteter knyttet til at jeg får si, alle analyser viser at fossil energi er en del av det framtidsbildet som tegnes rundt nettopp dette spørsmålet. Så vet vi også som en realitet at bare det å opprettholde produksjonen av olje og gass på dagens nivå er krevende. Vi vet at produksjonen av konvensjonell olje og gass innenfor OECD-landet er fallende. Utenfor så vet vi at den i beste fall er utfordrende. Så er det også en energirealitet at kull fremdeles er en av verdens største energibærere. Det er en realitet at kull er energirikt, billig og tilgjengelig. Og derfor så utgjør nettopp kullet mer enn en fjerdedel av verdens energimiks. Kull er CO2-rikt, står for 40% av de globale CO2-utslippene, og det er de største utslippslandene. De befinner seg utenfor OECD, men USA og Europa står for betydelig utslipp fra nettopp kull. Forbrenningen av kull bare i Tyskland, Polen og Storbritannia står for omtrent 4 ganger Norges totale CO2-utslipp. Så er det også en realitet, en energirealitet, at ikke alle land er som Norge. Nei, de fleste land er faktisk ikke som Norge. Vi har brukt 100 år på å bygge opp en nasjonal energiforsyning basert på vår vannkraft. Landet rundt oss har, med definitivt noen unntak, i de samme 100 årene bygget opp svært mye av sin energiforsyning basert på kull og kullkraft. Vi bygde ut vannkraften når vi hadde mulighet til det. Det var klokt, framtidsrettet og fornuftig. Andre land hadde ikke den muligheten, har valgt andre løsninger. Vi står frem som et land med rikelig og rimelig tilgang på fornybar energi. Vi har fortsatt et stort potensial. Mange land rundt oss står i realiteten overfor et valg mellom kull og gass når vi snakker om kraftproduksjonen i overskuelig fremtid. Og dette gjelder land som Norge eksporterer gass til. Det er land hvor erstatning av kull med gass er en realistisk måte å få ned utslippene på, når vi ser det her på kort og halvlang sikt. Så vet vi at gass inneholder omtrent halvparten så mye karbon per energienhet som kull. I et lengre perspektiv så er også gassen en del av en løsning gjennom å være en backup i svingproduksjon. En svingproduksjon som
og en produksjon av energi, hvor vi ser at det vil være store endringer basert på for eksempel hvor fort og hvor mye vind som blåser og kommer. Og det betyr at i en del av denne overgangen vi ser, så har vi også behov for den basisen i produksjonen. Så vet vi at selv om vi ser for vår gass som en god og naturlig grunnlast, så har vi utfordringer også med den. For selv om karbonintensiteten er lav sammenlignet med kull og med olje, så medfører også gassen utslipp av CO2 når den forbrennes. Den langsiktige løsningen er null utslipp. Det tidligere vi lykkes med CCS, dess bedre. Og derfor så har vi inntatt en internasjonal lederrolle i Norge rundt det. Arbeidet på Mongstad er et ekstremt viktig arbeid for å få teknologien på plass. Det er vårt viktigste bidrag i en felles internasjonal et prosjekt, jeg kan nesten kalle det en dugnad, selv om det er litt mer penger inn i bildet her enn i dugnader ofte ellers. Men det er et stort internasjonalt felles prosjekt for å få teknologien på plass. Teknologisenteret på Mongstad, TCM, er unikt i så måte. Det er unikt i verdenssammenheng. Det skal fange CO2 fra både raffineriet og fra kraftvarmeverket. Det skal benyttes to ulike fangstteknologier med ulik CO2-konsentrasjon. Det gir fleksibilitet, det gir mulighet til å prøve ut ulike teknologier, og det gir mulighet for reell teknologiutvikling knyttet til det anlegget på Mongstad. Planleggingen av TCM på Mongstad har allerede gitt vår kunnskap om kompleksiteten ved å knytte et CO2-fangstanlegg til kraftverk og til et raffineri i drift. Og en viktig del av dette arbeidet, det er å teste og kvalifisere og utvikle teknologier som kan bringes til markedet med en lavere pris, med en lavere kostnad enn det vi ser i dag. Kostnaden i dag er alt for store til å kunne kommersialiseres opp. Vi har en lang vei å gå, men vi skal gå den veien, og så er det noe krevende å skulle være den som tråkker løypa i en del sammenhenger, men vi er beredt på å gjøre den jobben. Norsk petroleumsnæring er motoren i norsk økonomi. Norsk petroleumsnæring har vært grunnleggende for utvikling av den norske velferdsstaten. Betydningen av sektoren har vi kanskje sett mer enn noen gang de siste årene gjennom finanskrisa. Der hvor andre land har måttet stramme inn, og vi ser jo landene rundt oss og hva de gjør nå etter at første fase av finanskrisa har vært hantert, så har vi hatt mulighet gjennom en så sterk og solid petroleumsnæring til å holde en noglunde stabil kurs gjennom finanskrisa. Andre land kan bare drømme om å ha en næring som kjører med årlige investeringer på 140 milliarder kroner, som fyller statskassa med 280 milliarder kroner. Det tilsvarer hva staten samlet bevilger til helse, til omsorg, overføringer til kommunene, distrikts- og regionalpolitikk i hele 2011. Det har gitt oss en unik situasjon gjennom de tøffe tidene som har vært de siste årene. Hovedmålet i politikken for denne viktige næringen ligger fast. Siden i fjor så har jeg vært rundt og møtt mange av dere, jeg har møtt mange andre, hatt mange samråd rundt petroleumspolitikken og som inngang til petroleumsmeldingen. Og noe av det som jeg der har vært opptatt av, noe av det jeg har fått innspill på, noe av det vi nå jobber med rundt petroleumsmeldingen, det er for det første selvsagt å definere og stadfeste næringen og olje- og energiressursene som en del av et, og det siste, som en del av et felleseie for det norske folk, at vi skal klare å utvinne lønnsomme ressurser, og at grunnrenta her tilfaller fellesskapet. Vi skal også sørge for regionale konkurransedyktige arbeidsplasser som en helt sentral forutsetning for aktiviteten videre, og jeg er helt overbevist om at det er et nøkkelbegrep for legitimiteten og oppfatningen rundt næringen fremover. Det med å skaffe seg lokale venner rundt i landet gjennom lokal aktivitet. Vi skal fortsatt være ledende innenfor helse, miljø og sikkerhet. Sikkerhet på sokkelen er myndighetenes høyeste prioritet. Vi har et høyt sikkerhetsnivå, og utviklingen de seneste årene har vært positiv. Allikevel, ulykker med Deepwater Horizon i Mexico-gulfen er svært alvorlig,
og en påminnelse om at risikopotensialet er til stede rundt petroleumsaktiviteten. Det er etablert prosesser for å sikre at både myndigheter og selskaper overfører relevant lærdom ifra ulykka. Det viktigste er å unngå at slike ulykker skjer igjen. I lys av ulykka i Mexico-gulfet så har EU-kommisjonen lagt fram en meddelelse som omhandler ny regulering på EU-nivå rundt oppstrøms olje- og gassaktivitet. Det er noe som både min statssekretær, Per Rune, som sitter her, som jeg har tatt opp, som embedsverket vårt har tatt opp i ulike møter med EU-kommisjonen, og stille spørsmål om hva som egentlig ligger bak de her prosessene. Og jeg er opptatt at vi ikke skal ende i en situasjon der organisasjoner og land som jeg vil si, ikke har så fryktelig mye kunnskap om oppstrømsvirksomhet, skal regulere næringen. Jeg mener enkelt og greit at vi selv har de beste forutsetningene for å forvalte de her ressursene, og da gjøre det ut fra egne vurderinger. Jeg har i så måte, og av den grunn, etablert en meget god, synes jeg selv, dialog med energikommissæren. Vi har hatt god kontakt med oppstrømsland som Storbritannia, og også andre sentrale EU-land, for å diskutere de her, få fram de her problemstillingene, og sørge for at vi også i fremtiden har en hensiktsmessig form for regulering knyttet til petroleumsvirksomheten i Norge.